Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag så har jeg en do-it-yourself, eller DIY-video til dere. Vi har vært så ufattelig heldige at vi har fått en del brev fra dere som ser på videoene våre i posten, og vi synes det er så utrolig gøy og så snilt av dere, at vi har veldig lyst til å vise frem det på en litt spesiell måte her hjemme, og det er der denne videoen kommer inn. Vi skal lage en ramme som skal henge på den ene veggen vår i gangen, der vi skal henge opp alle disse fine brevene vi har fått. Og til å lage den ramma så trenger dere da selvfølgelig en ramme. Jeg og Guro kjøpte den største ramma vi fant på IKEA, som jeg skal male. Så da trenger vi selvfølgelig maling. Malingen vi har valgt er den fargen her. Den kjøpte jeg på salg på Ryggesenteret, og det er i fargen Porto Red. Det her er sånn maling for møbler, så jeg tenkte at det passer veldig fint til ramma. Så trenger du fyssing og klyper. Jeg tror jeg kommer til å bruke de største klypene her, fordi at dere har skrevet ganske lange fine brev, så jeg trenger litt større enn de små. Og så trenger du da en pensel. Det første vi skal gjøre er å male ramma. Jeg vet ikke om jeg trenger ett eller to strøk, men det får vi bare se etter hvert som vi holder på. Det er viktig å beskytte arbeidsområdet ditt, så jeg har bare lagt ned en, holdt jeg på å si, svart søppelsekk, men den er grønn. Så en grønn søppelsekk bare for å beskytte kjøkkenbenken, og så er det da bare å sette i gang og male. De svarte her er jo de som du setter, eller holder på en måte glasset og den bakplata fast med. Vi skal jo ikke ha noen ting inni den ramma her, unntatt selve firkanten rundt. Så de her skal jeg bare se om jeg kan male over for at ikke de skal synes noe særlig. Ellers så kommer de ikke til å synes veldig når vi henger det på veggen heller. Ramma har tørka, og nå skal vi da måle opp hyssingen som vi skal bruke. Jeg trenger litt ekstra, så jeg passer på at jeg har litt grann utenfor her. Og så måler jeg lengden jeg trenger, og da må jeg også litt utenfor på den andre siden, og så klipper jeg over tråden. Det jeg skal gjøre nå er at jeg skal knyte en knute ytterst på tuppen her. Sånn. Så tar jeg en tegnestift, som jeg på en måte får tatt igjennom tråden, så jeg har knuta på den ene siden her. Og den skal jeg feste i ramma. Det her er toppen, så her kan jeg gå ganske høyt opp til ramma, men jeg vil ikke helt opp under, så jeg tar den cirka her, synes jeg det går bra. Og så er det bare å få den ned i ramma da. Det kan hende du må dra den ut sånn at knuta ikke er i veien, og så bare trykker du den så langt ned du får den. Knuta er jo da for at ikke tråden skal gå opp, og da må jeg bare, tråden må være veldig, veldig stram, så jeg må bare få knuta så langt inn som bare mulig. Så jeg bare satt da den tegnestiften i midten av tråden, og så trykker vi den ned. Så klipper vi av den ekstra tråden, men ikke knutene selvfølgelig. Da har vi hengt på trådene, nå skal vi henge på klypene. Dem er det jo egentlig bare å sette på her så mange man trenger. Vi kommer jo til å ha litt plass til flere brev hvis andre har lyst til å sende vårt brev i posten. Så da er det bare å... Jeg prøver å synes nedover ramma. Ser dere meg? Og hvor stilig er ikke den fargen her? Jeg er helt dilla på den fargen vi har kjøpt. Sånn, så kan jeg vise dere hvordan vi da henger opp et av brevene. Dette blir interessant å se om jeg klarer å holde sånn. Og så har vi enda et brev som vi henger her. Brevet fra Tyra kan vi henge. Dette ble vanskelig, folkens! Vent litt. Vi lener den på panna. Og så... Det her er da ramma vi skal ha på veggen i gangen. Vi kommer til å filme et lite klipp, så dere får se hvordan det ser ut på veggen vår også. Men jeg elsker fargen. Kom da, mamma. Hvis du absolutt vil. Hallo! Du må ikke gjemme deg bak brevet da. Nei, men vet du hva? Nei, det var knallfint! Ja!
Gud, ikke sånn at fargen er fin. Fargen er kjempefin. Den er det der var kjempefin. Lurt. Det er det jeg sier, jeg har kreative døtre. Jeg har kreative døtre, og jeg vet ikke hvor de holdt det fra. Jeg må melde meg ut der. Yes, så da sier vi bare tusen takk for at dere så på den videoen her. Trykk like hvis dere likte den videoen her, og så snakkes vi i morgen. Ha det! Ha det!